denne filmen skal jeg fortelle deg litt om hva slags utstyr du behøver for å komme i gang med trening i Zwift sin virtuelle verden. Først og fremst så vil jeg kort nevne at dette programmet har rett og slett revolusjonert min egen trening. Og noe av det aller beste er at man kan trene sammen med andre, mens man er på sin egen mølle. Med programmet Discord kan man til og med snakke med hverandre, som om man løper skulder til skulder. For å løpe på Zwift så trenger du i første omgang en enhet som du kan kjøre appen på. Det kan være en PC eller en Mac, det kan være et nettbrett eller en smarttelefon, eller du kan bruke Apple TV. Deretter må du installere programmet på enheten din, altså Zwift. Du finner det i appbutikken som du bruker, eller du finner det på zwift.com for PC og Mac. Så vil jeg også nevne at Zwift er helt gratis å bruke for oss løpere, noe jeg synes er ganske fantastisk i forhold til hva du får. Vil du sykle i Zwift, så må du betale en månedsavgift. Og et lite PS, husk at du må ha internettilgang der hvor du skal trene. Så må du selvfølgelig ha en tredemølle som du kan løpe på. Du kan fint bruke en mølle på et treningssenter, men da må du som sagt ha tilgang til et nettverk eller bruke nettverket på telefonen din. Dersom mølla har Bluetooth, så er den mest sannsynlig kompatibel med Zwift allerede. Hvis ikke den er det, så må du ha en fotsensor, som for eksempel denne som heter Stride. Den klipses enkelt på den ene skoen, og denne lille saken sørger for at hastigheten din og stegefrekvensen blir sendt til Zwift, slik at din avatar begynner å løpe når du begynner å løpe. Hvordan du kalibrerer fotsensoren og så videre, det finner du instruksjonen om på kondistreninga.no. Når vi først snakker om fotsensorer, det finnes flere ulike sensorer i flere ulike priskategorier. Jeg har ikke prøvd alle, men både mine egne og andre sine erfaringer tyder på at Stride sin fotsensor, altså denne, er den mest pålitelige. Den koster rundt 2-3 tusen. Den er sånn sett den dyreste, men den gir deg enormt mye. Du kan finne mer informasjon om denne her på stride.com, men jeg nevner kort at jeg bruker den også til løping utendørs på bane, hvor den gir meg mye mer eksakt distanse enn for eksempel GPS-en på klokka. Av andre fotsensorer så kan jeg for eksempel nevne Zwift sin egen RunPod. For at fotsensoren skal fungere korrekt, så må den kalibreres når du starter opp Zwift for første gang. Det gjør du enkelt ved å klikke på valget for kalibrering i menyen når du starter opp. Deretter følger du instruksjonen du får på skjermen, som forteller deg at du skal løpe på en gitt hastighet i x antall sekunder. Etter denne kalibreringen så vil sensoren kommunisere korrekt hastighet og stegefrekvens til Zwift. Som sagt har vi en egen videoartikkel som tar for seg ditt første møte med Zwift. Og mer enn dette trenger du faktisk ikke vite for å komme i gang. Det kan virke ganske komplisert å starte opp med Zwift, men det er relativt enkelt.